Vår neste innleder Sølvi Lillejord. Hun professor I pedagogikk og direktør for Kunnskapssenter for utdanning I Forskningsrådet. Og Sølvi, hun skal snakke om hele fire utfordringer for ledere I utdanningssektoren. Og det, Sølvi, det skal du gjøre på 20 minutter. Du modig, du. Velkommen. Jeg vil begynne med å si takk til programstyret for FinnUt, for at jeg ble invitert til å holde et innlegg på denne konferansen. Og så må jeg si at hvis det kommer til å virke som om Kjell Arne og jeg har samarbeidet tett om disse innleggene våre, så har vi ikke det. Men noe av forklaringen kan kanskje være at denne foredragsholderen har en bakgrunn med hovedfag I Emil Boysons lyrikk, og jeg har oversatt 24 bøker. Så jeg skal begynne med å ta utgangspunkt I at det lederne I utdanningssektoren på alle nivåer som har ansvaret for å gjøre praksis mer kunnskapsbasert. De vår tids kunnskapsmeglere. Og når de skal arbeide mot målet om en mer kunnskapsbasert skole, har lederne flere utfordringer, som jeg skal se nærmere på fire av. Det styringssystemet. Det økt kompleksitet. Det samtidige og motstridende utviklingstrekk og spørsmål om hva som gyldig kunnskap for at skolene skal kunne arbeide fornuftig mot utdanningens vide mål, som slik formulert I læreplans generelle del. Sluttmålet for opplæringen å anspore den enkelte til å realisere seg selv på måter som kommer fellesskapet til gode og fostre til menneskelighet for et samfunn I utvikling. Dagens styringssystem heter målstyring. Det et hierarkisk system, og det ser forførerisk enkelt ut. Men det uhyre komplisert og forutsetter avansert kompetanse. Kanskje mer avansert kompetanse enn de fleste av oss har, særlig når mål skal realiseres I stadig mer komplekse omgivelser. I 1989-90 var Einar Stensnes fra Kristelig Folkeparti statsråd I kirke- og undervisningsdepartementet, som midt I hans periode ble omdøpt til utdannings- og forskningsdepartementet. Han hadde et svært optimistisk syn på målstyringens frigjørende potensial. Slik han beskrev det, knelte sektoren under lag på lag med regler og byråkrati, og målstyringen skulle befri utdanningssektoren fra regelstyringens åk. Heretter skulle politikerne gjøre det de egentlig var satt til å gjøre, formulere overordnede mål, og så skulle de underliggende enhetene ha den nødvendige friheten til å realisere målene. Slik politikerne entusiastisk omfavnet målstyring på slutten av 1980-tallet, virket det som om dette ikke skulle by på noen problemer. Lederutfordring nummer to ble formulert av Gudmund Hernes, som overtok statsrådposten etter Stensnes, I det som da ble hetende Kirke-, utdannings- og forskningsdepartementet. Han ville forenkle kompleksiteten I utdanningssystemet. Og selv om det ble noen nedlegginger og sammenslåinger under Hernes, så har senere statsråder opprettet nye enheter, og dagens system neppe mindre komplekst enn det var for 20-30 år siden. Det ligner kanskje mer på Altså, Gudmund mente at utdanningssystemet lignet et instrumentpanel I en F-16. Men I dag ligner det kanskje mer på instrumentpanelet I en F-35, som vi I ferd med å kjøpe inn. Og som dere ser, same, same, but different. Styringskompleksiteten har fått et annet ansikt, et annet uttrykk. Den ser annerledes ut. Men alle kan se at dette instrumentpanelet inneholder mer informasjon enn det forrige. I dag trengs større kompetanse I å kunne fortolke og forstå informasjon fra ulike sendere når man skal bruke den, enn tilfellet var I 1990. Endringen I instrumentpanel mer enn design. Det betegner også overgangen fra teknisk produksjon til teknologisk, et paradigmeskifte I vår forståelse av forholdet mellom kunnskap og læring. Den tredje lederutformingen, Utfordringen henger sammen med samtidig virkende og motstridende utviklingstrekk. I dag forventes utdanningsledere å være balansekunstnere,
De så å si caught in the middle, mellom det Røvik kaller sammenligningsindustriens standardisering og samfunn som blir stadig mer mangfoldige. Kompleksiteten øker i takt med behovene for individtilpassing. Det blir forventet at lærere og skoleledere klarer å oversette gjennomsnittsresultater til god pedagogisk praksis som treffer den enkelte elev akkurat der det trengs. Dette handler om metode- og analysekompetanse og om evne til å se hva som det viktigste. Ledere i utdanningssektoren må derfor finne et orienteringspunkt, våge å prioritere i en sektor hvor alt like viktig, og stå rakrygget i stormen. Men dette klarer man selvfølgelig ikke alene. Man trenger utstrakt støtte i systemet. Derfor må systemet også forstå mangfoldet av kunnskapsformer som konstituerer kunnskapssamfunnet. Spennet mellom standardisering og mangfold blir ikke mindre i fremtidens skole, for utviklingen viser at minoritetene snart majoriteten. I 1997 var 63,4% av elevene i amerikanske offentlige skoler hvite. I 2012 var tallet 51, og i 2014 det 49,7. Prognosen at utviklingen fortsetter. Disse tallene fra Pew Research Center, og det ble gjengitt i Washington Post i august i år. Da kom knekkpunktet. Mens 1990-tallet var preget av en stor entusiasme for hvordan man skulle formulere mål, ble de første 10 årene i 2000 preget av PISA-sjokk og skuffelse over de resultatene som ble produsert i norsk skole. Inneværende 10 år det prosessene, altså undervisning, tilbakemeldinger, vurdering for læring, som får største interesse. Og stadig flere stiller spørsmål ved om målstyringen har hatt den frigjørende effekten som man hadde håpet. Det kan nesten, for i dag ser det ut som om regelstyringen fortsetter, men nå forkledd som målstyring. Den opprinnelige intensjonen var at overordnet myndighet skulle formulere noen få visjonsmål som klart skulle gi retningen og kommunisere hva underliggende enheter skulle oppnå. I dag oppleves det tydeligvis som nødvendig at noen utenfor skolen lager mål for hver eneste lille prosess i skolen. Det kan nesten se ut som om regelstyringen ble vekket til livet igjen da man oppdaget at bedre resultater forutsetter bedre prosesser. Da ble målet å foreskrive retningslinjer for prosessene. I mangel av annen handlingsberedskap enn kjente byråkratiske prosedyrer, bruker man i dag målene slik man tidligere brukte regler. Dette ble godt uttrykt i Dagbladets kronikk 8. november, hvor Gunhild Nore-Valdén kaller det måltyranniet og sier «Barna må se meningen med målene, forstå målekriteriene og ha en rimelig sjanse til å nå dem. Slik det dessverre ikke». Og hvis det slik for barna, det grunn til å tro at det kanskje også oppleves slik for mange lærere og skoleledere. Vi rett og slett litt lost in translation mellom mål og resultat. Spørsmålet blir så. Hva gyldig kunnskap for ledere i et styringssystem som ser ut som en blanding av regelstyring og målstyring? Utfordring nummer en. I et komplekst og lagdelt system, utfordring nummer to, og hvordan skal de forholde seg til at elevgruppen blir stadig mer sammensatt, og hvert enkelt individ skal føle seg sett og inkludert i skolen, utfordring nummer tre. Til å hjelpe seg har de det Røvik kaller et skoleadministrativt sentralbyråkrati, hvor flere tiår med reformer har avleiret seg i et sinnrikt flettverk av lover, forskrifter, regler og forordninger. Hvis målregelstyringen videreføres, kan ledere og lærere oppleve at rommet for profesjonell yrkesutøvelse innskrenkes. Et utfall kan bli at man ikke våger å gjøre noe uten nettbaserte ressurser i form av retningslinjer, maler og verktøy. Som Erling Lars Dahle har påpekt, befinner profesjonen seg da i en situasjon hvor noen utenfor profesjonen legger til rette for dens profesjonsutøvelse. En bedre forståelse av hvor problematisk dette kan vi finne hos de gamle grekere. I staten sier Platon at det folk flest tror virkeligheten, ikke det.
For å vise at de fleste av oss bare ser et gjenskinn av virkeligheten, forteller han hulelignelsen. Vi må tenke oss at en gruppe mennesker sitter lenket fast dypt inn I en hule. Bak fangene det et bål, og mellom fangene og bålet går noen langs en mur og bærer gjenstander og figurer. Fangene ser bare skyggebilder og kan høre at noen snakker. En av fangene blir befridd fra lenkene, snur seg og ser gjenstanden. Han forstår da at skyggene på veggen ikke virkelige. Hvis den samme fangen kommer seg ut av hulen og ser og til sollyset, vil han først bli blendet, men så forstå at det dette som virkeligheten. Platon bruker hulelignelsen til å forklare hva som sann og ekte kunnskap, episteme, og hva som subjektive oppfatninger eller bare meninger, nemlig doxa. Platon var aristokrat, og han var veldig lite opptatt av demokrati eller sosial mobilitet. I hans idealstat det bare filosofene som har adgang til virkeligheten og kan komme fram til sann kunnskap. Derfor måtte filosofene lede staten. Platon mente at politikerne befant seg I en verden av doxa på nivå med fangene I hulen. Rundt 450 år før Kristus var sofistene en slags lærere I samfunnsspørsmål, jus og moral, og de ble kritisert av Platon, blant annet fordi de tok betaling for aktiviteten sin. Gjennom sin lærevirksomhet var I midlertid sofistene foregangsmenn for demokratisering av kunnskap. De trodde på massenes opplysning og mente at enhver fri mann burde få tilgang til vitenskapelig kunnskap. Dette stod I motstrid til Platon, som mente at kunnskap bør forbeholdes eliten, som også I stand til å lede samfunnet I riktig retning. I vår kulturhistorie kan vi helt siden Platon spore denne spenningen mellom et elitistisk og et demokratisk syn på kunnskap. Så lederutfordring nummer 4 altså, hva gyldig kunnskap I et målstyringssystem som forutsetter inngående kunnskap om ulike kontekster og analytisk kompetanse for å vandre mellom kontekstene og for å oversette fra en kontekst til en annen? Som Kjell Arne har vist, må oversetteren være på høyde med det som skal oversettes både fra og til. I dag har evidens fått en slags status som platonsk kunnskap. Men evidensen som kommer fra forskning ikke evig og allmenn. Vi gjennomfører forskning for stadig å bli klokere, for hele tiden å utfordre det vi kan og vet. Dessuten finnes det mange former for kunnskap, og det som kreves for å utvikle kunnskapsbasert praksis å mestre kunnskapsmangfoldet. God praksis blir ikke bedre av én kunnskapsform alene. Hverken av evidenskunnskap eller av ren praksiskunnskap. Skolelederens oppgave som kunnskapsmegler blir å legge til rette for interaksjon mellom episteme og doxa I en integrert profesjonskunnskap for skolen. Hvis vi skal klare å få kunnskap fra forskning bedre integrert I skolens kompetanse, må kunnskapsutviklingen så å si skje I den doxiske skolehulen. Det der den lokale utpakkingskompetansen må utvikles, som Kjell Arne påpekte. I den forskningen Kunnskapssenter for utdanning oppsummerer, ser det ut som om dagens utfordring å gjøre skolene mer engasjert I forskning, både for å forstå resultatene av forskningen, men kanskje særlig for å forstå hvordan resultatene blir til. Man har store forventninger til hva forskning kan bidra med til bedre praksis, men må ikke forledes til å tro at det enkelt. Byråkratiske rasjonaliseringsprosesser reduserer kompleksitet og kontekstualitet for å lage allmenne regler. Men som vi har sett, skaper dette problemer for skoler som må forholde seg til økende mangfold. I tillegg til å operere som kunnskapsmegler og ha kunnskap om kontekstene det skal megles mellom, må skoleledere også ha mot og kraft til å prioritere. Og som Talcott Parsons sier, springer makt ut av sosiale systemers mulighet til å koordinere menneskelig aktivitet og ressurser for å oppnå mål. Eller som Frank Underwood sier, «When there is will, there is a way». Og da passer det å takke for meg med et sitat fra Marcus Aurelius. «What stands in the way becomes the way».
Tack. Jeg lurer på, av de fire utfordringene du har trekt opp nå, hva tenker du den største hindringen? Hvor ligger den største hindringen her, hvis du skulle velge mellom de fire? Eller den største utfordringen? Altså, jeg tror at kompleksiteten i det samfunnet vi lever i dag at det finnes ikke lenger enfaktorforklaringer. Nei. Jeg tror den største utfordringen ligger der en del av disse utfordringene møtes. Ja. I møtestedene mellom utfordringene, så å si. Der ligger de største utfordringene. Og det gjør at det blir vanskelig å velge. Ja, det gjør at det blir veldig vanskelig å velge. Ja. Hva ditt viktigste råd da? For den som står i det krysspresset? Det veldig, veldig fristende å si kunnskap, kunnskap, kunnskap. Men det er helt opplagt at vi trenger mer kunnskap om kunnskapskontekstene. Vi trenger mer kunnskap om hverandre. Kunnskapssenteret holder på å gjennomføre en rapport om partnerskap og ser at det forskningen viser der at de samarbeidende institusjonene, altså universiteter og høyskoler på den ene siden og skolene på den andre siden, vet for lite om hverandre og vet for lite om hverandres kunnskapsprosesser. Og det er først når de begynner å utfordre det og begynner å snakke sammen om det, at de kan få til ting i fellesskap. Ja. Tusen takk, Sølvi. Takk.